Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg er i Frognerparken, og det har byttet en ny sånn der spawning-ting her. Det er skilpadde som spawner i dag. Før hadde det vært Charmander, men nå er det skilpadder. Så jeg tenkte å gå litt rundt og sjekke hva jeg finner. Jeg kommer ikke til å filme screen capture i dag, for det tar så lang tid å redigere det der. Men jeg håper det er greit for dere, så la oss egentlig begynne å lete etter Pokémoner. Ok, jeg fant en Growlithe i 309, som dere ser. Forhåpentlig så klarer jeg å treffe den. Det er litt usikker om jeg klarer. Fikk ikke noe nice cast. Som dere ser så er jeg tilbake til å filme på mobilen, i stedet for å bruke screen capture, for det tar så lang tid. 110 XP, det er nice and nice. Vi tar og gather litt pokestopper. Og da fikk vi to vanlige pokeballer. Spawnet opp tre drowsier, men jeg er mer interessert i denne lille saken her, som er en skilpadde, som jeg kaller. Den er rød sirkel, så det er mye mer vanskeligere å få tak i den. Jeg beklager for fokusen, den er helt point. Denne hoppet jo ut, så la oss egentlig bare bruke en berry og en, skal jeg bruke en great ball, fordi jeg har veldig mye av det. Jeg fikk ikke noe sånn great cast eller nice cast, men jeg traff den, men den hopper ut. De her er jo veldig, veldig hissige, så forhåpentligvis så er den snill mot meg. For jeg tipper at ultraball er en ting som gjør at dette her kanskje blir tatt, fordi nå har jeg brukt ekstremt mye. Allikevel, den hopper ut. Så vil jeg si at den her kommer hoppe ut når som helst, tror jeg. Jeg prøvde meg på en skruball, forhåpentligvis så gir det en litt mer prosent at den blir tatt. Og til slutt så fikk jeg til det. Skal se hvor mange candy jeg har. Jeg har, ja, nei, oi, jeg hadde ikke så mye candy. Jeg trodde jeg hadde mer. Ah ja, sånn er det. Se, fire drowsy, det gidder ikke jeg ta. Nei, her er det party av drowsy. Da spawner opp en kjeller i, ja, 52, som dere så. Det var ikke så veldig høy kjeller det, men jeg får jo så klart XP av det, og så får jeg jo så klart candy og stardust, noe som er veldig bra. Og jeg skal ta og bevege meg litt, ja, litt videre. Jeg har gått litt lenger ned her. Da har vi kommet oss til monolitten, og der spawner jo en Eevee. Eevee er jo søte, men ikke søt nok, fordi Magikarp er tingen. 104 var den her, den er grønn sirkel, så det burde være lettere å fange. Fikk en nice kast, så forhåpentligvis så får jeg en XP for det. Litt usikker om jeg får en curveball, det gjorde jeg ikke. Litt usikker faktisk, jeg kan ikke si at jeg har fått den. Nå begynner jeg å blande litt ord her. Men vi prøver å kaste en normal kast. Ball. Det som er så søt med Eevee, det er at den har ganske sånne søte øyne, har sånne bambi-øyne, og så har den svære ører, eller lange ører. Det blir litt som når min hund Soya ser på meg og vil ha ekstra kos, så kommer hun med sin baby-øyne, eller bambi-øyne da. Jeg fikk en curveball XP på 10, bonus på 10 XP, totalt 110. Denne her er greit, vi er på transferen, for jeg har nok til Eevee her. Jeg har også en Eradicate, som jeg bommet på, tydeligvis. Ettersom det ikke er så veldig mye å fange akkurat nå, så tenkte jeg egentlig å gå litt rundt på monolitten, egentlig, for å gather it fra Pokestopper. Nå teleporterte jeg meg tydeligvis veldig langt. Jeg er nede ved Uteheita, men der ble jeg teleportert tilbake. Men det jeg skulle si, det var at ettersom det ikke er så veldig mye skilpadde som jeg finner, i hvert fall, så går jeg rundt og gatherer litt pokestopp, fordi pokeballer, det er en ting vi alle trenger, ikke sant? Fordi man sløser veldig mye baller og berry og gudeverd. Berry trenger jeg ikke bokstavlig talt på, fordi det har jeg veldig mange av. Så da får vi ta den, og se ikke det er skjermen da. Men sånn er det. Jeg driver egentlig og håper at det egget klikker, fordi det egget er på 9,9. Så egget mitt klekker snart, og det er to kilometer, nei, jo, det er to stykker av 10 kilometer egg. Så jeg regner med at dere kommer til å se når dette egget klekker. Og forhåpentlig så får jeg noe bra, fordi, ja, nå kommer den opp, skal vi se her, nå kommer den opp, nå skal vi klekke den, dette blir spennende. Så jeg er litt usikker om dere ser greit nok, jeg skal prøve å fokusere, dette er jo 2 kilometer egg. Og det første jeg får er en Aerotech, hva heter den? Aero...
Aerodactyl. Så det er greit. 1201. Bedre enn å få en dårlig ting. Jeg husker ikke hva jeg fikk sist gang. Neste egg, Tishomed, er en Eevee. Ok, Eevee er jo søt det også. Den er i 589. Det er jo ikke helt det jeg ønsket å få, fordi jeg ville gjerne ha Mr. Mime, fordi jeg vil ha Mr. Mime, en eller annen grunn. Men det spawner jo også opp en skilpadde, så la oss håpe på at den her er ikke så hissig. Det er jo en rød sirkel på det, så det vil si jo at det er vanskeligere å ta taken, eller få den. Som du ser, så hopper den ut. Jeg kjører en Berry, jeg kommer også å kjøre en Ultraball, selv om den her er veldig liten. Så vi får se da, om denne her liker en ultraball, eller om den hopper ut. Det er tre, to, og så tre, og så... Ja, jeg fikk den til slutt. Og skal vi se hvor mye XP jeg får for det her. Det var helt vanlig 100 XP, fordi jeg tok ikke noe wow-wow-kast, eller curve, eller et eller annet. Men jeg fikk jo tre vanlige pokeballer, og en great ball, så jeg er fornøyd. Spawnet opp en Hunter i 918. Jeg sitter på ved monolitten. Oi, hva skjedde der? Ok, la oss kaste litt høyere der for å forhåpentligvis catche den. Hvis ikke, så bruker jeg Berry og Ultraball hvis den ikke stikker, for noe jeg håper den ikke gjør. Og det gjorde den ikke, så det her var en ganske høy Hunter. Det vil si at den kan bli en ganske grei nok Gengar. Jeg kan evolve den til Gengar, så nå kan jeg begynne å lage en video der jeg egentlig kan ta og evolve litt. Det blir gøy. Tenkte å sjekke om jeg kan ta og gather den her. Forhåpentligvis så får jeg litt, det gjorde jeg ikke, så sånn er det. Men jeg sitter her og bare slapper av før jeg skal ta og ta turen hjemover. Dukk opp en 485 rød sirkel, som vil si at den er veldig vanskelig å ta. Klart å dodge den, eller den boksa den vekk. Jeg bruker Berry. Kaster får en nice kast, så forhåpentlig så får jeg XP for det. Litt usikker om curven ble perfekt der, men det finner vi ut nå. Og da fikk jeg nemlig, skal vi se, ja, nice control, så curven funket ikke. Men 110 XP, det jeg er inne for, 485 er også bra. Så nå blir det å dra ned til da koleplassen min, som er de to lørene borte på enden ved broet. Og så blir det å avslutte denne her episoden for i dag. Da tenkte jeg å avslutte denne episoden for i dag. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen, eller hashtag tommel opp, så pleier jeg å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noen lurer på, eller om du har fått noen kule pokémoner. Ellers så var det ikke så veldig bra skilpadder nest her for meg i dag, men det har byttet spawn i hvert fall. Det kan være at den bytter nytt spawn i morgen, jeg vet ikke. Men har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av Linseluser. Så snakkes vi til en ny episode. Ha det bra!